Jeg kommer fra Somalia. I dag det er stor dag, og det er FN-dag. Så i dag jeg valgte å snakke litt om hjemlandet mitt. Hvordan det er, hvordan folk lever der, og hvordan det er. Så tema inneholder litt om Afrika. Så, fordi Somalia ligger i Afrika. Og så litt Somalia og språk. Hva slags språk somalisk snakker. Og kultur. Og byer, musikk, idrett, areal og befolkning. Så den første det er litt om Afrika. Ja. Somalia ligger i Afrika, helt øst i Afrika. Hvis for eksempel du ser Afrika, så med en gang finner du Somalia. Fordi det var der, helt øst. Somalia har sånn tre naboland. En er Djibouti, den andre er sånn Etiopia og Kenya. Djibouti ligger sånn nordvest, vi sier ikke sånn helt nord, men nordvest. Så ligger Djibouti. Og så over stad er Buenos Aires. Så ligger det 10 år. Nasjonalsdag er 25. mai. Da vi er hadde fri av spanjoler. Areal. Det er 2,766,000. Det var en gang tre bukker som skulle gå til seters og gjøre seg fete. Og alle tre så het de bukkene Bruse. På veien over var det en bro over en foss som de skulle over. Og under den broen så bodde det et stort, fælt troll. Med øyne som tinterleitner. Og nese så lang som et rivestaft. Først kom den yngste bukkene Bruse som skulle over broen. Tripp-trapp. Tripp-trapp. Hvem er det som tramper på min bro? Det er den minste bukken Bruse. Han skal til seters og gjøre seg feit. Nå kommer jeg og spiser deg. Nei, ta ikke meg. Vent heller til broren min kommer. Han er mye større og feitere. Om en liten stund så kom den mellomste bukkene Bruse og skulle over broen. Tripp, trapp, tripp, trapp. Hvem er det som tramper på min bro? Det er ikke så gjør det seg fint. Nå kommer jeg og tar deg. Ja, bare kom du. Med mine horn skal jeg stange dine øyne ut. Og mine kampesteiner skal jeg knuse både marg og bein. Så gikk de til seters, og der ble bukkene fetere og fetere. Og de ble så fete at de nesten ikke orket å gå hjem.